Har du fått noen tilbakemeldinger fra Ski-VM og de servitørene du hadde jobb der? Ja, det har gått veldig bra. De var veldig mye svensker ved det der, og de var superfornøyde. Tilbakemeldingene er gode. Veldig bra. Guri Ringstad har jobbet 5 år på Adeccos kontor på Lillestrøm. Hun trives godt i et miljø der det er ett fokus, å finne de aller beste løsningene for kundene og vikarene. Veldig, veldig bra miljø. Vi er en gjeng på ca. 20 stykker, rådgivere, konsulenter, kombier og KK-er, og trives veldig, veldig godt sammen. Hva inspirerer deg mest? Det er det jeg gjør, å få andre mennesker ut i arbeid. Det er det som inspirerer meg mest, fordi at vi møter så mye forskjellige mennesker. Vi møter også veldig mye forskjellige kunder, men det er veldig stor inspirasjon å klare å hjelpe andre ut i arbeid. En av de som har fått mange oppdrag gjennom Adecco er Avat Asan. Han har jobbet som vikar siden 2009, nå som kunderådgiver i bank. Det er veldig bra for meg som var student, så passet det perfekt. Både med tanke på at jeg studerte økonomi og fikk en jobb som var litt relatert til studiene. Og at jeg kunne jobbe når det passet meg, på en måte, i forhold til studiene og sånne ting. Så for meg var det perfekt jobben. Det har vært en spesiell tid for Adecco, men det har ikke begrenset aktiviteten ved Lillestrøm-kontoret. Jeg tror at vi kanskje ikke har følt det så tett på som det de kanskje har gjort inne i Oslo. Vi har jo merket det, vi har jo hatt pågang både på telefon og sånne ting av medier som ønsker uttalelser. Men vi føler kunder, medarbeidere støtter oss, de har sett hva vi har gjort av jobb tidligere, føler at de har tiltro til oss, og det setter vi veldig stor pris på. Samarbeidet mitt med Adecco er veldig bra. Jeg har veldig god kontakt med konsulenten min og trives veldig godt i jobben, så det har gått veldig bra sånn sett. Ja, hei du, det er Kristoffer som ringer fra Adecco. Vi har gjort en god jobb i veldig, veldig mange år. Vi står for veldig mye bra, og de kan være trygge på at vi leverer på like måte vi har gjort som tidligere, og fortsetter å gjøre den jobben som de ønsker at vi skal gjøre.